Hallo, hallo, det er Alexio, og velkommen tilbake til Minecraft. Jeg har fått fiksa alt ull jeg trenger. Jeg har cirka 4 stacks, jeg mangler en blokk for å få 4 stacks. Så derfor tenkte jeg at jeg skulle rett og slett begynne på denne veggen oppå her, og få opp andre etasjen. Men det er en ting jeg må ha med meg kommet på nå. Jeg må ha... Jeg må ha oak wood. Jeg tar med meg 2 stacks, jeg er sikker på jeg har nok. Ok, skal vi se. Da må jeg bare komme meg opp, og så skal vi rett og slett bare begynne på andre etasjen med en gang. Se hvor mye jeg får gjort i løpet av denne episoden her. Det er sikkert et par stykker som klør seg i hovedet og tenker, hei, vent litt nå du, Alexio. Skal det liksom ikke være fine beast nå? Nei, det skal faktisk ikke det. Tingen er at Feed the Beast blir flyttet litt på nå, og Alexio spiller Minecraft blir også flyttet litt på. Det er rett og slett på grunn av jeg hadde jo en sånn plan hvor jeg kjørte Alexio spiller Minecraft på mandager, og så kjørte vi Feed the Beast på tirsdag, og så kjørte vi med Alexio på onsdag, og så kjørte vi Feed the Beast igjen på torsdag, og så kjørte vi Alexio spiller Minecraft på fredag igjen. Det fungerte. Jeg skal fortsette å ha faste tider, men den tabellen jeg hadde, den tidstabellen jeg hadde, passte veldig dårlig for meg. Så derfor er jeg nødt til å forandre litt på den for å gjøre arbeidet litt enklere for meg. Ikke fullt så stressende som det har vært i det siste. Så derfor blir det fra nå av Alexio spiller Minecraft på mandag og tirsdag. Og så blir det da forhåpentligvis, jeg skal ikke si helt sikkert ennå, men forhåpentligvis Feed the Beast på torsdager og fredager. Så blir det 2 dager i strekk, eller på rad, mer korrekt, med hva enn serie du liker best, for å si det sånn. Jeg skal fortsatt planlegge dette litt med Torstein, så det er derfor jeg sier det at jeg ikke er helt sikker ennå, men det er i hvert fall litt av planene. Forandring må jeg i hvert fall gjøre når det gjelder oppsettet. Jeg følte det var en ting til jeg skulle nevne når det gjelder. Jo, og da dere vil komme ut en sånn tidstabell, en timeplan som vil dukke opp etter hvert på enten på Twitteren min eller Facebook-siden. For de som ikke har trykt like på Facebook-siden min nå, hvis dere går på facebook.com/Alexio, så kan dere trykke like der, og da vil dere få beskjed hele tiden når det kommer nye videoer, og beskjed hvorfor det ikke er kommet ut videoer forskjellig sånn. Så jeg anbefaler alle å gå og trykke like der, så får du den infoen. Så da vil komme en plan der på hvordan det vil være med tiende fremover. Det er også mulig at episoderne kommer litt grann senere på dagen enn tidligere. Jeg har jo prøvd å holde det til 2:30, men det er mulig det blir flyttet litt grann senere på dagen. Det skal vi se på. Det er litt vanskelig for meg å si nå, her og nå. Ok, jeg tror jeg må få ut en blokk der, sånn. Jeg håper jeg gjør rett her nå. Jeg har vært veldig usikker på hvordan jeg skal gjøre det med taket. Oi, sånn. Om jeg skal ha... nå skal jeg teste noe. Nei, jeg kan ikke bruke den for å... aha, nice. Ok, så du kan ta fortere ned med saks. Jeg har vært litt usikker på hvordan jeg skulle gjøre det med taket. Nå glemte jeg jo. Hvor er den hen? Er det... skal vi se. Her. Jeg bommer med en. Sånn. Jeg må gjøre... sånn. 1, 2, 3, 4. Der har vi det. Jeg er liksom litt usikker når det gjelder taket. På hva høyde jeg skal ha oppå her. Jeg tror dette blir høyt nok, og så vil jeg ha stokker og sånn oppe i andre etasjen her, sånn at jeg kan ha hems. Hvis de som ikke vet hva en hems er, følg med. Jeg skal i hvert fall ha en hems, det har jeg bestemt meg for. Jeg har ikke planlagt det, men jeg kom på det nå. Og så kom jeg på en annen ting. Jeg sa jo det at jeg trengte 4 stacks, mer eller mindre nøyaktig 4 stacks for å fullføre veggene her oppe. Ja, jeg overlegnet det, men jeg glemte å rekne med det at jeg skal jo ha vinduer og sånn. Så jeg trengte vel faktisk ikke så mange blokker, men det er noe så. Nå har jeg det i hvert fall. Skal vi se, da skal jeg bare gå rundt hele greien her og få det gjort, få det på plass. Så skal dere slippe oss å se på den der kjedelige plasseringen av blokker. Plasserte jeg feil der, selvfølgelig. Sånn, da nærmer jeg meg slutten her, skulle jeg tro. Skal vi se. Cirka sånn, og nå går solen. Jeg mangler en blokk.
Jeg manglet faktisk en blokk. Jeg trengte faktisk akkurat fire stacks. Så det var litt kult. Ok, så jeg manglet en blokk. Men det har absolutt ingenting å si, for jeg skal ha vinduer og sånn, så da kan jeg slappe det inn der. Jeg vil sove. For jeg vil ikke ha masse monstre, sånn som forrige gang. Det var jo helt forferdelig hvor mange zombier det skulle komme. Det var liksom ikke måte på hell. Og så den der lille pygme-zombien. Den likte jeg ikke. Monsters nearby. Ikke bra. Har jeg ikke sverd? What? Ok, jeg må lage meg et sverd. Jern, takk. 1, 2. Sånn. Ok, hvor dere hen? Hallo? Kom her. Jeg skal ta dykk. Hallo? Hvor de hen da? Jeg ser ikke noen monster, jeg. Jeg skal prøve senga en gang til. Flytt deg, donkey. Er det du som monster, eller hva det for noe, donkey? Ok. De må være oppe her en av plass. Hallo? Det ikke lett, men det er ikke nærme nok det. Kanskje det under her? Skal vi se? Her er det, vet du. Hva det du tror du holder på med? Monster Hunter, hvorfor fikk jeg achievement nå plutselig da? Minecraft er rart noen ganger. Nei, ikke du igjen! Slutt, kom deg vekk! Uff, jeg liker ikke deg der. Og så får du ikke XP fra deg heller. Wow. Ja, da er vi i gang igjen. Da er det full kamp, tydeligvis. Ja da, bare dø dere. Jeg har ikke tid, jeg skal sove. Og jeg må finne min mat også, tydeligvis. Dette er jo ikke helt bra, da. Sånn. Ok, se her, du begynner å ta form huset, vil jeg si. Hva skulle gå opp på der nå, plutselig? Jeg skal ned her, jeg. Donkey! Ok, der. Endelig. Ok. Pygme-zombier. Hvorfor er det sånn invasjon av pygme-zombier her? Jeg liker ikke det. Ok, hva var det jeg skulle? Jo, jeg vil se litt... Det ser greit ut så langt. Jeg lurer på om jeg skal opp ned trapper inni her. Jeg vet ikke. Eller lage en eller annen form for mønster, hvertfall. For å få litt mønster i huset. Bryte opp veggene litt. Det er litt viktig når du bygger. Og ikke kun ha slette vegger. Sånn som her. Veldig kjedelig. Så det er viktig å få litt... hva heter det? Litt sånn... Bryte det opp litt, rett og slett. Ok, da skal vi lage vinduer. Her vil jeg ha et litt sånn kult vindu. Det skal være et sånn avlongt sånn type vindu. Det synes jeg var kjempekult. Hvordan vil det se ut uten til det? Det er wood der, så det blir 1, 2. Og der er det bare 1, så det vil se rart ut uten til. Skal vi se, der går der. Vet du hva, jeg må, dette er ikke symmetrisk. Det er noe som ikke stemmer her. Jeg må gå og se på andre siden her. Tingen er at jeg skulle faktisk hatt en søyla der også. Hvis rett skal være rett. Hvordan skal vi gjøre det? Jeg kan ta vinduet et takk til bort. Det vil se korrekt ut utante, men det vil se rart ut innante, tror jeg. Det er så hardt å være perfeksjonist av og til. Oi. Perfeksjonisten bommet på trappa. Skal vi se. Sånn. Så hvis jeg slår vekk den. Nå ser det korrekt ut utante, men det ser rart ut innante. Men det er ikke noe å gjøre med det. Jo, det er der. Jeg kan gjøre... Skal vi juksa litt? Rett og slett juksa litt. Sånn. Au. Nå stemmer det. Nice. Ok, så der har vi et vindu. Her vil jeg ha... det er ganske god utsikt her, så her vil jeg ha sånn litt stort vindu. Sånn. Hvordan ser det ut her da? Der er to bortetømmeren, og der er to bortetømmeren. Det er bra. Det er nice. Sånn skal det være. Ok, og så er det en lang vegg her. Her skal vel jeg faktisk ha i tresøyla. Det var der. Skal vi se, da blir det en tresøyla der, og så kjører vi et vindu her. Sånn.
Mens jeg holder på med dette, så kan det kanskje være lurt å hive litt sand på smelt, kanskje, så at vi får glass. Jeg trenger jo masse, masse glass. Har jeg sand i det hele tatt? Det var streg mus som i dag. Beklager dette, nå blir dere kanskje litt sånn svimmel, men hun var litt sånn rar mus som i, merker jeg. Det virker som hun er ekstremt treg når jeg går fremover, men når jeg står i ro, så er hun kjapp. Er det en innstilling i Minecraft, eller hva er det noe har gjort? Hvorfor er det sånn? Slutt! Å, Gud, det var plagsomt. Skal vi se, vi prøver å trykke litt på den musen vi her, og se om det er noen innstillinger. Ok, det var bare rart. Det var bare rart. Ok, har jeg sand? Har vi sand? Sand? Nei, ingen sand. Ok, da må vi ut og grave til sand. Heldigvis har jeg en hele ørken her, så det er jo ikke noe problem. Yes, jeg skal bare gå og grave noe sand borti her. Da har jeg cirka en stack med sand. Yes, det har jeg. Rett over en stack. Så da bare hiver vi det på smelt. Skal vi se. Jeg har brick også, ja. Donkey! Du er alltid i veien. Slutt å gå opp og alt. Du kunne trodd de som har lagt Minecraft har programmert inn at hester og sånn skal gå opp og ting. Ok, skal vi se. Vi legger en del der, og vi legger en del der. Og der, og sånn. Flott. Ok, da har vi glass om et par minutter. Skal vi se, hvordan ser det ut med vinduene og sånn her nå? Dette her ble bra. Dette ble bra. Jeg tenker det. Det plagte meg som den musen. Hvorfor oppfører du deg sånn? Det var så rart. Yes, da har vi et vindu der, og da tror jeg kjører et stort vindu her også, jeg. Så tror jeg det vil se greit ut uten det. Yes, dette er bra. Så har vi en lange vegg her. Der er en søyla på utsiden som bryter opp utdante, så derfor tror jeg skal utnytte meg av denne plassen inne med å sette opp litt sånn furnace og litt forskjellig sånn. Mulig jeg kan ha ett vindu her og sånn kanskje. Stemmer det med søyler der nå? To og to, ja, flott. Ok, og så skal vi bruke den veggen til andre ting, skulle jeg til å si. Skal vi se, så kjører vi også et sånt vindu her. Sånn. Dette blir bra. Og her skal vi kjøre et sånn rart vindu igjen. Vi kjører det sånn. Ok, da er det på plass. Og så er det første etasjen. Vi må ha vinduer og sånn her også, selvfølgelig. Her skal det være mindre vinduer. Det er litt viktig å ha mindre vinduer i kjelleretasjen. Jeg vil ha et vindu her. Sånn. Så ser det ut utdante. Ja, det ser greit ut. Litt moderne, det der avlange vinduene, men litt stilig på samme tida. Så vil jeg gå inngangen her. Jeg skulle egentlig ha den her, men nå er det jo et trapp der, så da må jeg ha den her i stedet for. Så her skal vi ha dør. Sånn. Og så må jeg ha mer brickstone, for jeg skal legge brickstone inni her. Brickstone. Wow. Jeg lærer aldri det. Jo, brickstone! Jeg sa rett! Yay! Jeg sa rett for ingen skyld. Jeg skal ha brickstone her, for å lage et plateau opp med trapper og sånn. Er det plass til et vindu i trappa her? Skal vi se. Dum. Den blir verre. Den blir verre, ja. Jeg tror faktisk ikke jeg kan ha vindu der. Men her kan jeg ha. Her kan vi ha et sånn type vindu, kanskje. Hvordan vil det se ut? Det ser sikkert bare helt teit ut. Ja, det så dumt ut, rett og slett. Skal vi se, kan jeg få komme inn igjen? Det går jo an å lage et sånn vindu som dette her da, kanskje. Tror ikke det vil se så dumt ut? Neida, det er bra det. Det er konge det. Så det her. Her skal jeg kjøre sånn og sånn.
Yes, supert. Så skal vi tette igjen her. Dette en sånn midlertidig dør jeg har hatt. Dere må gjerne slenge inn i kommentarene, folkens, hva dere syns om huset. Om det liksom noe dere vil se annerledes, eller noe jeg gjør litt dumt, eller kanskje dere ser en feil jeg vil møte på i fremtiden, som jeg bør rette opp i med en gang, så jeg slipper å møte på det i fremtiden, eller et eller annet sånt. Skal vi se. Mat. Det er lunsj. Det er lunsjpause. Ok, jeg må sjekke hvordan det går med glasset. Skal vi se. Oh yeah, her har vi glass, vet du. Masse glass. Det bør holde en god stund, skulle jeg tro. Ja, og så var det donkey igjen. Flytt deg, donkey. Slutt å gå opp alt. Skal vi se. Jeg skal lage sånn type glass. Jeg skal ikke lage alt med en gang, for jeg er litt usikker på hvor mye jeg trenger. Jeg trenger en del, skulle jeg tro. Men bare sånn i tilfelle at jeg ikke lager for mye. Skal vi se, nå skal det glass inn her. Åh, jeg husker gamle dager når vi brukte blokker til glass, og ikke sånne glass panes. Det var tider det. Det var tider det. Sånn. Så går solen ned, og dette her er nydelig. Jeg har jo ikke tenkt på vinduer og sånn her nå da. Bør kanskje være det også. Kanskje vi skal kjøre et litt større vindu på fronten her. Sånn. Så ser vi ut på terrassen. Flott. Nå er vi snart trygge inne i huset. Dette her er nydelig. Ja, ja. Jeg mangler jo tak da. Så edderkopper kommer seg vel inn. Ennå. Og endermen. Det er en ting jeg lurer på, folkens. Endermen. Kan de komme seg inn i et hus som er 100% tett? Eller, altså, kan de teleportere seg inn i et hus som er 100% tett, eller må det være en åpning? Kommenter på det. Det har jeg lurt litt lenge på, faktisk. Sånn. Der, og, å nei, der. Sånn, og så her. Nice! Ok, så må vi få på litt lys her oppe, sånn at vi slipper masse monstre som dukker opp. Bare sette opp noe midlertidig lys imens her nå. Sånn. Sånn. Supert. Ok. Så et lys her. Og et lys inni her. Ok, sånn. Skal vi se. Så må jeg ha gjerer. Det er mye å gjøre ennå. Det er mye som gjenstår på det huset her. Jeg lurer litt på om det vil se rart ut på fronten her. Eller baksiden, eller hva det blir. Med bare ett vindu der oppe. Kanskje jeg skulle hatt et vindu der likevel. Hva er det du vil, du? Du, kom du vekk. Privat område. Min plass. Sånn. Ok. Nå synes jeg har gjort en god jobb. Se hvor mye jeg klarte å gjøre i denne episoden her. Ok, og så skal vi da til med tak og sånn. Det er veldig kjedelig arbeid. Jeg hater seriøst å legge tak. Det er det verste jeg vet i Minecraft. Men det må gjøres. Det må gjøres. Ok, jeg tror jeg skal komme meg inn i dørs, for nå begynte det å dukke opp litt monster og sånn her. Ok, trykk like, folkens, hvis dere vil se mer ifra deg som spiller Minecraft. Og her er det en som vil si hei, eller ha det, blir det vel. Og hvis du ikke... Åh, oh, Gud! Åh, oh, du må ikke skremme meg sånn. Jeg hater det der ansiktet der. Ok, sånn. Hvis du ikke er abonnert på kanalen enda, så setter jeg utrolig stor pris på at du gjør det. Det hjelper mer enn hva du aner. Yes, da ses vi i neste episode av Adexus spiller Minecraft. Ta-ta! Nei, men hei, Kevin! Arn! Hva er det kjører du da? Dog! Men du står jo ro, Kevin. Ja, jeg vet ikke mer. Nei, Kurt. Hæ? It's my girl. Åh, har du Kurt? Åh, Jesus!